Jo, velkommen til luke nummer 14. I dag er det 14. desember, så vi skal bare åpne kalenderen. Her er kalenderen. Der er luke 14. Ok, så la oss åpne den da. Hva er her? Oh my god. Nei! Jellyfruit. Åh. Oi, jellyfruit. Denne smakte helt forferdelig, bro. Lukter jo så såpe. De skal rett ned i vasken, så jeg tenker jeg gir det... Faktisk, de går under brain liquoren, så de kommer ikke på listen engang. Så det er ikke vits å vise hvis listen smaken var alt for liksom plastikkete, hvis det er lov å si. Alt for plastikksmak. Så er 0 av 10 da, den også. Men da snakkes vi. Ha det!